Vi er på torget. Her er det demonstrasjon i dag mot høye strømpriser. Så her samler folket seg, og vi må vente noen minutter til, tenker jeg, før man går over brua opp til rådhuset, så planen er hvor det skal være en appell. Så vi skal følge med litt her nede nå, se om hvor mange som kommer, og se hvordan det går med toget oppover til rådhuset. Ja, det er klart alle på det første her. Ja, nå er det bare en ting som gjelder. Og det er ned med strømmen. Ja. Eller ned med summen, prisen. Billigere strøm. Ja. Ja. Det er det vi trenger. Hva står det på plakaten din da? Støre, nå må du høre. Og så har jeg billigere kraft. Kraften tilhører folket. Ja. Og her, noe stinker. Hva er det som stinker? Alt blir strømlengene. Alt blir store strømlengene. Det var billig i Sverige, og så er det dyrt i Norge. Ja, dyrt i Norge. Særlig i Sør-Norge. I Sør-Norge er det dyreste strømmen i hele Europa. Vi har det dyreste strømmen i hele Europa. Ja. Det ligger oppe i 1,50 euro i stort sett hele tiden, så ligger det på 50 euro nedover i Tyskland og Sverige. Det hører ikke noe sted hjemme. Det gjør ikke det. Det er helt vilt. Det må gjøres noe med. Det kan ikke gå sånn. Det er jo en vits hele greia. Er du sikker på at Støre hører? Nei, jeg er ikke det. Du er ikke, han har gjemt seg bort. Han har gjemt seg inn på kontoret bak gardina? Ja. En hel nasjon på stønad. Ja, alvorlig. Hallo! Det er du som løper rundt! Så bra! Ja, dere er mot strømpriser dere også? Selvfølgelig! Vi er jo det! Alt for dyrt! Ja, kommer vi til å gå noen ganger? Vi krysser fingrene. Ja. Vi prøver å si fra. Står vi sammen, så må jo noe skje. Nå må vi vente 4 år. Nei, det går ikke. Vi håper at det skjer noe før det. Hvor langt ned vil du ha dem? Nei, 50 sier de. Jeg vil ha på 30 da. Ja. I hvert fall.
hvert fall, sier Pål. Ja, i hvert fall i gjennomsnitt. Gjennomsnitt på året? Ja, ja, det bør det være. Det var 16 øre i Sverige for 2 dager siden, når Gynda blåste på. Ja. Hvorfor ble det 2 kroner i Norge? Ja. Lurer på. Så kan vi virkelig lure. Ja, det derfor vi går her nå, da. Ja, det burde jo vært 10.000 her. Ja, ja, det burde vært det. Eller 30. Ja. Ja, med små barn og... Det hele gjengen. Ja. Det er nok ikke særlig mange som har reist i Oslo, da. Det er det jo. Som har reist innover, ja. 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 Det er klart, vi var litt sent ute til å lage markering i Halden, egentlig. Men, vi er fornøyd med oppe. Ja, just. Ja, det er jo noen mindre her. Det er to som går bak meg. Ja, vi venter på grønt lys. Vi må følge reglene. Vi også. Det er ikke regjeringen følger reglene, så får vi følge dem. Ja, ja. Vi må stå i bretten. Demonstrativt, bare god. Ja. Det var jo noe av det her. Vi gjør det vel. Vi er grønt. Nærmere, så blir jeg, slipper jeg rope så høyt. Jeg har stemme, men skulle gjerne hatt en høytaler. Men jeg tenker det, ettersom så mange har møtt opp her, så fortjener vi å få noen ord. Og alle her har jo plakater og meninger om den strømmen som strømprisen vi opplever nå i dag. Det er jo helt, helt hårreisende at det skal være sånn. Det er jo rett og slett på sikt en trussel for velferdssamfunnet i Norge, vil jeg si. Jo, at ikke det er noen folk på rådhuset, vel, det er kanskje ikke noe som foregår her i kveld, men de kunne godt ha kommet hit, for det har vært annonsert såpass, så noen kunne ha møtt opp. Så da har jeg i grunn sagt meningen mi, og jeg tror det er også meningen deres. Da vil jeg henvende meg til ordføreren, og så sier jeg det at da får du vår mening med deg, og så får du bringe den videre til regjeringen og den som styrer. Ja. Så håper vi at det blir en bedring etter hvert. Ja, det håper jeg virkelig, jeg også. Nå klarer å finne på noe her nå. Det forferdelig hvordan... Alminnelig mann og kvinne i Norge skal lide under dette. Ja, jeg skjønner ikke at det går an. Jeg tror folk, det er mange som rett og slett får sjokk av de strømprisene på, men det er liksom, vi har ikke visst noen ting, og så plutselig så skal vi betale 3-4 ganger så mye som vi ellers har gjort. Og
kan tenke deg for nye etablerte mennesker som har et budsjett å forholde seg til, kanskje skal betale i stedet for 20 000 i strøm i året, så må du kanskje ut med 60 000 i strøm i året. Du kan plusse 40 000 på oppå, det er ikke noen penger til det. Folk går punk. Og det er ikke bare folk som bor, men bedrifter og næringsliv sliter. Det begynner å skje noe. Det er jo altså grønnslagsdyrkere, eller bønder, kan vi si, som holder på, som må rett og slett gi opp. Alle sliter. Alle sliter. Ja. Det er helt enig. Ja. Så det er bare et budskap som jeg må ta med opp til politikerne. Det er veldig viktig. Det virker jo som om det er fattet en masse vedtak, spesielt i Stortinget de senere årene, hvor man ikke har skjønt helheten. Hvordan forbrukerne blir rammet av en helhet som absolutt ikke er i forbrukernes favør. For det er ikke snakk om å tjene penger inn til staten. Dette er snakk om at en alminnelig norsk mann og kvinne skal ha trygghet for å kunne varme opp sine hjem og ha den strømmen de trenger for sitt vanlige forbruk. Og dette er en av verdens kaldeste land. Og det er klart at å ha strøm, det er et gode som vi er helt, helt avhengig av. Ellers så kunne vi ikke ha bodd her nord, hvor det er så kaldt. Ja, da sier jeg takk til ordføreren, og jeg er trygg på at dere budskap blir brakt videre. Ja, det skal jeg. Da sier jeg at du egentlig litt feil på kvartalen din, for den 50 euro skulle ha vært inkludert strømme eller nettleie. For det er den som er dyr i dag. Det er veldig mange kvinner. Vi er bare enige om at strømmen må ned, og under 50 euro, det er makspris. Vi vil egentlig tilbake til sånn det var, den reguleringen av prisen som det er nå. Altså, de har sleppløst et kraftmarked, en kraftbørs. Det er jo en børshandling. Det blir jo kjøpt opp strøm fra børsen og solgt videre. Og da selger de jo selvfølgelig der de får mest. Og når vi er koblet til Europa, sånn som vi har blitt nå, med store strømkabler, så blir jo prisene til Europa som regjerer her også. Det som er besynderlig er jo at når prisene går ned i Europa, så går de ikke ned her. Det er jo merkelig, men sånn er det. Og det kan ikke vi skjønne. Det her er ikke for vanlige folk å skjønne, når de som styrer med det her sånn heller ikke skjønner det tydeligvis. Da. Så det må tas tak i og få en ordning på. Da sier jeg takk for meg. Nå har jeg sagt mitt.